Jeg tenkte å lage en liten tutorial hvordan man lager en veldig basic hardstyle-melodi. Dette er da piano roll, det fungerer som piano. C5, det er da. Så det jeg har gjort, jeg har laget det ganske enkelt igjen. Dette er da uten noen andre ting, skal vi se. Trikset er nå da, egentlig, det er ikke så vanskelig å lage hardstyle egentlig. Du tar og kopierer det du har her. Så limer du det inn her nede. Dette er akkurat den samme sekvensen, disse røde her, det er samme sekvensen. Bare at den er lagt litt, som du ser her, litt lenger forover. Da vil det høres sånn ut. Der har du egentlig et hardstyle-melodi. Det tok meg 20 sek å lage, kanskje. Så nå prøver vi en veldig basic trance også. Men den høres jo ikke helt bra, synes jeg da. Det er veldig korte noter. Vi kjemper litt grann her. Skal jeg forlenge dem litt? Det er mer, ja. Hvis jeg har lyser, så er det bare å dra den opp til C6. Skal vi prøve hardstyle-kittet mitt? Skal vi se... Hvor er du? Se... Jeg har en sånn preset, skjønner du, som jeg bruker. Det var vanskelig å finne av og til. Vi må flytte den enda mer opp, ja. Hvis vi tar den opp til C7, får vi høre da. Så hvis du nå basically da adder et kick, så har du hardstyle. Så enkelt er det.